Agder! Welcome to the University of Agder! Du, det her har vi gledet oss lenge til. Det har vi. Vi står nå på UiA Campus Grimstad og har fått æren av å ønske alle studenter velkommen, og til særs da våre nye medstudenter her på UiA. Ja, velkommen til studiestart og velkommen til Sørlandet. Jeg heter Petter. Og mitt navn er Kristina. Vi er faktisk begge UiA-studenter og vil være dine programledere for denne åpningsseremonien her i dag. Og gjennom seremonien så vil vi få hyggelige hilsninger fra flere personer, og jeg og Kristina vil dele nyttig informasjon og lure tips til du som er student. Og så er det kanskje noen som har fått med seg at vi har hatt litt problemer med UiA-nettsiden i dag morges, men det er oppe å gå nå, så nå skal alt være klart til å begynne. Men hvis noen er litt bekymret for at de kanskje ikke fikk bli med på oppstartsmøtet, så fortvil ikke. UiA kommer til å sende ut informasjon, og du mister ikke plassen din av den grunn. Yes. Og med det så tror jeg vi bare setter i gang. Ja. For dagen i dag er jo tross alt stor for alle. Kanskje kommer du rett fra videregående skole, kanskje har du vært en tidligere student, eller kanskje vender du tilbake til studiebenken etter flere år i arbeidslivet. Men uansett så kan jeg tenke meg at du sitter med en litt nervøs og kriblende følelse i magen. Det gjorde i hvert fall vi under vår første studiestart. Det gjorde vi. Men da er det bare å senke skuldrene og slappe helt av, for du, det her er jo bare moro. Det er det. Vi er jo fadderunger selv i år og har vært det tidligere, så vi vet hvor utrolig gøy fadderuken er. Fadderuken er jo kjent for en hel spekket program med masse gøy som skjer. Det er det, og den kommende tiden din nå på UiA så vil du møte mange nye mennesker, danne nye næringsrike bekjentskap, og du vil mest sannsynlig få deg venner som er med deg livet ut. Du vil lære masse, ikke bare akademisk, men også om deg selv. Og dette innebærer da at du vil lære, og du vil feile, og det er rett og slett en del av studentreisen, men det vil uansett gjøre deg rikere. Ja, men nå skal vi fyre i gang denne åpningsseremonien med å lytte til vår rektor. Hun heter Sunniva Whittaker og har forberedt noen ord til studentene. Vær så god, Sunniva. Kjære nye studenter, velkommen til Universitetet i Agder. Denne dagen markerer et nytt kapittel i deres liv. For mange av dere innebærer studiestart at dere flytter til et nytt sted hvor dere ikke kjenner noen fra før, og hvor dere må begynne på nytt, både faglig og sosialt. Dette kan være både befriende og litt skummelt. Og jeg regner med at mange av dere har grugledet dere til denne dagen. Vi på Universitetet i Agder skal gjøre vårt ytterste for at dere skal føle dere som en del av et større fellesskap og trives fra dag én. Og dette fellesskapet skal bygges rundt kunnskap. For den enkelte innebærer dette både at du får dypere kunnskap enn du hadde fra før på de fagområdene dere har valgt å studere, men også ofte at de forestillingene dere har om verden blir utfordret. Og etter hvert som du får ny innsikt, så vil du endre måten å tenke på. Å tilegne seg ny kunnskap kan altså både bestå i å bygge videre på det man har, men også å rive ned og bygge opp noe på nytt. Slik blir du klokere og vokser som person. Men den kunnskapen du tilegner deg er ikke bare viktig for deg selv. Du skal også bidra til den samlede kunnskapsbasen i Norge. For vi trenger ny kunnskap mer enn noensinne. Vi lever i en verden i voldsom endring med stadig nye utfordringer som krever kunnskapsbaserte løsninger. Konklusjonene i FNs klimarapport som ble offentliggjort forrige uke er illevarslende. Og alt tyder på at klimaendringene vil få store konsekvenser for vårt livsgrunnlag i fremtiden. Samtidig skjer den teknologiske utviklingen så raskt at det er vanskelig å overskue hvordan den vil påvirke hverdagen vår fremover. Det vi med sikkerhet kan si, er at det livet du har foran deg vil være svært annerledes enn det livet jeg sto ovenfor da jeg var ny student. Du har allerede en helt annen erfaringsbakgrunn enn det jeg hadde da jeg begynte å studere. Du har opplevd en pandemi som har lagt, og fortsatt legger, store begrensninger på din livsutfoldelse. Du har erfart at hendelser med opphav et helt annet sted i verden kan få store konsekvenser for deg selv og dine omgivelser. Du har erfart at menneskeheten er sårbar. Det er lett å bli motløs og miste troen på fremtiden. Og nettopp i en slik situasjon er det spesielt viktig at vi bretter opp ermene og utvikler ny kunnskap. Uansett hva du har valgt å studere, vil den kunnskapen du tilegner deg være med på å skape fremtiden. Som fersk student
er det nok vanskelig å se for seg hvordan timene på lesesalen, i auditorier og i grupperom skal være av betydning for andre enn deg selv. Men det er det. Universitetet i Agder sin visjon er samskaping av fremtidens kunnskap. Det vil si at både forskere, studenter og samarbeidspartnere utenfor universitetet jobber sammen for å finne ut hva slags kunnskap vi trenger fremover, og hvordan vi kan utvikle den. Denne visjonen er viktig for oss, og vi håper at du vil bidra til å realisere den sammen med oss. Rent konkret betyr det at ikke bare vi, men også du, ser på deg selv som et verdifullt medlem av vårt kunnskapsfellesskap, og at du bidrar aktivt til studiemiljøet, både faglig og sosialt. På UiA vil du få mange muligheter til å engasjere deg, både i og utenfor studiene. Grip de sjansene du får. Det vil gjøre studietiden din både mer trivelig og mer lærerik. Og det vil gi deg erfaringer som du vil ha både nytte og glede av hele livet. Med det ønsker jeg hver og en av dere lykke til med studiene, og jeg håper at dere får en fantastisk tid på Universitetet i Agder. Det var jo mange fine ord fra vår rektor. Velkommen, Sunniva. Takk. I talen din nå så snakket du jo blant annet litt om pandemien vi står i. Hvordan vil du beskrive situasjonen her på universitetet med tanke på korona og de nye studentene? Jeg vil jo først og fremst si at situasjonen er betydelig bedre enn den var da vi tok imot de nye studentene i fjor. Men det er klart at pandemien er jo ikke helt over. Vi vet at det er et høyt smittetrykk, både i Kristiansand og i Grimstad. Og derfor så har vi valgt å starte litt forsiktig. Det vil si at vi opprettholder 1 meter, men det er rikelig anledning til å teste seg på campus. Og man vil også kunne få vaksine i kommunene der man bor. Mm. Du, i februar så skulle jo verdenskjendisen Will Ferrell komme til Norge og vise hvem som var sjefen i elbilmarkedet. Og da lagde jo UiA med deg i spissen en liten responsvideo tilbake til Will. Ja, og det er jo utrolig gøy, fordi ja, den videoen gikk jo faktisk viral. Og da har jeg gjort litt research før jeg skulle treffe deg i dag, Sunniva, og sett det at den videoen kun på tvers av UiA sine plattformer har fått 1,3 millioner views, og over 7 millioner views verden rundt. Det synes jeg fortjener en liten... Woo! Ja. Hvordan er det å være kjendis, Sunniva? Ja, først og fremst vil jeg jo si at dette var jo virkelig et lagarbeid, og at den store arbeidet ble gjort av kommunikasjonsavdelingen. Jeg var jo bare skuespiller. Men det var helt klart en dag litt utenfor komfortzonen. En veldig spesiell og gøy dag på jobben. Mm. Og denne videoen den kan du finne på UiA sine sosiale medier. Ja, og der må du gjerne gå inn og følge oss, for der finner dere mye spennende innhold fra blant annet meg og Petter og flere andre studenter. Ja, men du nevner jo, Sunniva, at når du var student, så var tidene litt annerledes. Hva er ditt beste studentminne? Nei, for det første så var det jo veldig befriende å plutselig kunne fordype seg i et fag som jeg var brennende interessert i da. Men et annet minne som jeg vil gjerne oppfordre studentene til å også skaffe seg i løpet av studietiden, det er å reise ut. Delta på utveksling, benytte anledningene til å bli kjent med internasjonale studenter på campus også. Ja. Og det så sier vi takk til deg, Sunniva. Ha en superfin studiestart videre. Takk for det. Takk. Vi befinner oss jo nå på campus Grimstad. Men UiA består jo av 2 forskjellige campuser, og der ligger den største i Kristiansand. Og der nå har vi fått med oss Fredrik, som rapporterer live. Fredrik, hvordan er stemningen i Kristiansand akkurat nå? Tusen takk for det, Petter og Kristina. Nå står jeg faktisk utenfor SIA sitt nye studentsenter. Der har jeg hatt en liten omvisning. Da har jeg vært og sett på det nye tannlegekontoret som er der, det legesenteret som er der, og SIA sitt helsekontor. Så har jeg også vært på de nye grupperommene, og det er sykt, sykt fint der. Som dere kanskje kan se oss rundt her nå, så driver vi og rigges opp til en heftig, kul festival. Det blir også masse stands her, hvor det er studentorganisasjoner som holder til, og linjeforeninger. Og så er det masse, masse forskjellige aktiviteter som foregår her. Nå har jeg fått tak i Tone, som egentlig bare kan fortelle litt selv. Hei! Hei, hei! Ja, jeg heter Tone. Jeg er leder i UiA sitt beste og eneste studentorkester, Spaser og Blæsensemble, eller Blæsen. Vi er her i dag fordi nå er det BliMe-dagen. Det er da altså i dag og i morgen i Kristiansand og i morgen i Grimstad. Og her er det masse stands med linjeforeninger, studentaktiviteter, andre aktiviteter, sånn at alle, både nye og gamle studenter, skal få utforske litt og se hva vi har å by på. Så gøy. Er det mulig å få lov til å høre en liten trall, eller? Ja, det kan vi jo få til. Så bra. Ja. Kom an, Blæsen. Vi tar den vi kan. Okay.
Tusen takk til deg, Fredrik. Synes du koser deg kjempemasse i Kristiansand. Ha en superfin dag videre. Ja, og det er jo mye som skjer både i Kristiansand og Grimstad, så det var jo kjekt å få et lite innblikk i hva som skjer i Kristiansand nå. Men nå skal vi videre til en annen, og det er nemlig Christian Fredrik, leder i studentorganisasjonen i Agder. Hei alle sammen, og velkommen til Universitetet i Agder. Mitt navn er Christian Fredrik, og jeg er studentleder her ved UiA. Det betyr at jeg er din representant, valgt av studentene for å jobbe med din studiehverdag. Som student er det klokt å aktivt søke nye mennesker, og de neste ukene vil være blant de viktigste ukene for deg. Fadderuken er en arena for å bli kjent, ta del og gi av deg selv. Det kan være krevende å gi av seg selv i møte med nye mennesker. Men vil du deg selv godt i lengden, må du noen ganger gjøre utfordrende ting i øyeblikket. Gjør du det, tror jeg du vil få mange gode venner. En mulig utfordring for deg som ny student er overgangen fra et sikkerhetsnett på videregående til en universitetshverdag hvor det er du som må ta ansvaret. Den overgangen kan være stor. Mitt tips til deg er å ta ansvar for egen hverdag og strukturere dagen dine godt. Skal du få et godt studentliv, er det viktig å lage rutiner, og ikke minst å følge dem. Det kan være overveldende å sette seg inn i alt i starten, særlig pensum. Min løsning har vært å få et overblikk og deretter lage en plan. Det er lurt å etablere flere relasjoner gjennom deltakelse i studentaktiviteter. Og her ved UiA har vi et bredt tilbud. Er du interessert i politikk, synge kor, idrett eller brygge øl, er det bare å kontakte oss i studentorganisasjonen i Agder, eller besøke vår nettside stastudent.no. Det er lov å finne veien underveis. Og om du finner ut at dette er din vei, sett deg mål og hold dine løfter til deg selv. Her på universitetet er det ingen som har ansvaret for at du består eksamen. Det er det bare du som har. Ta det ansvaret alvorlig. Jeg er interessert i hvordan du har det. Så ser du meg på campus, kom gjerne bort og si hei. På vegne av studentorganisasjonen i Agder ønsker jeg nye og gamle studenter velkommen til studiestart. Og som rektor Sunniva pleier å si, livet begynner der komfortsona slutter. Jeg vil avslutte med et sitat fra Roald Amundsen, som handler om viktigheten av å være godt forberedt, noe som er essensielt både for eksamens karakter og for å få en god studiehverdag. Nederlag er en absolutt følge for den som har forsømt å ta de nødvendige forhåndsregler i tide. Seier venter den som har alt i orden. Takk for meg og lykke til. Også fine budskap fra stalleder der. Velkommen, Christian Fredrik. Tusen takk. Du snakker jo om ansvar i talen, og det følte jeg veldig på selv når jeg skulle bli ny student, for da flyttet jeg ut for første gang alene. Jeg måtte begynne å lage mat med meg selv, eller rett og slett å kjøpe den i Norges beste studentkantine, som for øvrig er på UiA. Men i alle fall da, hvordan var det for deg personlig med tanke på ansvar når du skulle bli student? Det jeg husker var vanskeligst da, å ta ansvar for, det var døgnrytma. Nå begynner fadderuka. Det kan bli sent, det er mye å være med på. Og så husker jeg forelesningen jeg begynte, og da begynte jeg før klokka 12. Så da var det, ikke sant, da var det vanskelig å ta ansvar og stå opp tidlig. Og så første halvåret mitt som student, så hadde jeg forferdelig døgnrytme. Altså. Ja, det er vel en evig kamp for min del i hvert fall. Ja, jeg er fortsatt litt i sommerferiemodus, så det blir en bra overgang til rutinene nå. Ja. Men som leder i stad, så er du jo åpenbart en engasjert student. Hva vil du si, hvorfor er det viktig å engasjere seg som student? Altså, det er liksom det beste tipset jeg gir til folk da, det er å engasjere seg. Og her på UiA så har vi masse forskjellig, men det fine er at du kan liksom,
Du får flere arenaer å møte folk på. Som du har jo, du har studiet ditt som du studerer, men samtidig så har vi masse tilbud, og hvis du satser på det, da går ut og engasjerer deg og har lyst til å møte nye mennesker, så er det mitt beste tilbud. Nei, mitt beste tips. Og hvis det er noen som sitter hjemme nå og tenker at åh, jeg har lyst til å engasjere meg, jeg har lyst til å kanskje drive med fotball eller friluftsliv eller hva enn det er, hvordan bør de gå frem med den prosessen da? Altså, det første jeg har gjort, det er å komme på skolen og gå på stand. Altså, vi står utenfor her på Grimstad, på stand, og vi står utenfor Kristiansand, hovedinngangen, så kom bort oss og så spør. Men hvis du sitter hjemme da, på Zoom eller ikke har muligheten til å være her, så gå inn på nettsiden vår da, stastudent.no. Der er det full oversikt og masse ulike aktiviteter altså. Så bra. Tusen takk skal du ha, Christian Fredrik. Takk skal du ha. Takk skal du ha. Jeg har jo vært så heldig at jeg har fått lov til å intervjue selveste ordføreren både i Kristiansand og i Grimstad. Og her kommer et klipp fra det. Med meg i dag har jeg ordfører i Kristiansand kommune, Jan Oddvar Skisland. Velkommen. Tusen takk. Du har jo selv jobbet som fakultetsdirektør på UiA før du ble ordfører, og kjenner jo godt til universitetet og studentbyen. Vil du si litt om hva studentene kan forvente seg nå som vi skal begynne å studere i Kristiansand? De kommer jo til en flott campus. Jeg tenker en av de store fordelene for UiA er at den har fagmiljøene så godt samlet, sånn at den får et stort og sterkt studentmiljø. Og så kommer de jo til en veldig flott by da, som jeg håper at studentene vil bruke. Ja, og det er kanskje en av dine hjertesaker, det med turområder. Kanskje du nevner dine tre favoritt-turområder i Kristiansand? Jo, det er mange fine områder, men en kan jo begynne med Odderøya, som ligger helt inntil kvadraturen, som er et fint område hvor du kan bevege deg ganske mye, og du får fin utsikt. Så har vi også Bymarka Baneheia, som ligger helt inntil kvadraturen innover i landet, med både badevann og veldig fine turveier. Og den tredje må jo kanskje være området innenfor universitetet, da, med Jegersberg og opp mot det kjente utsiktspunktet, den omvendte båt. Ja, det er fantastisk da. Det er jo ca. 10.000 UiA-studenter i Kristiansand. Og hvordan opplever du de her studentene i bybildet, og hvor viktig er de her for bymiljøet? Altså, Kristiansand har jo sagt at vi er en universitetsby, og med det så betyr det at vi ikke bare er en by med et universitet, men vi er en by som skal preges av at vi har et universitet på alle måter, både med kompetansen som ligger der og med studentene som er en veldig stor del av Kristiansands befolkning. Så mitt håp er jo at studenter engasjerer seg så mye som overhodet mulig i ulike organisasjonsliv, aktiviteter og bidrar også til å prege byen i årene som de er her. Ja. Har du som ordfører noen tips til de nye studentene som skal begynne å flytte til her og kanskje ikke kjenne Kristiansand så godt fra før? Jeg tenker etter de årene som jeg har vært på UiA, så tenker jeg at de studentene som har det best, tror jeg, det er de som klarer å få til en god balanse mellom studier og andre aktiviteter. Å bli kjent med nye mennesker, og kanskje mennesker som er litt annerledes enn en selv også. Til slutt, har du noe du ønsker å si til studentene? Ja, jeg vil jo i hvert fall si hjertelig velkommen til Kristiansand. Og så har jeg nevnt dette med bruk naturen, men også lyst til å si bruk kulturen. Kristiansand har et rikt kulturliv, og jeg håper at dere vil kunne være både tilskuere og tilhørere, men gjerne også aktører inn i det. Tusen takk skal du ha, Jan Oddvar. Da skal vi ta turen videre til Grimstad. Hei! Vi er så heldige at vi er med oss Beate Skretting her i dag, ordfører i Grimstad kommune. Velkommen. Takk for det. Du, nå befinner vi oss jo i Grimstad bibliotek, og utenfor her så er det noe ganske unikt som skjer, nemlig at det regner. Ja, det var jo litt spesielt at jeg skulle komme nå da, for vi er jo kjent for å være den byen med flest soltimer i året, og det er vi jo stolte av. Ikke sant? Har du lyst til å si litt om hva studentene kan forvente seg nå som vi skal flytte til Grimstad og begynne å studere her? Jeg håper jo at hver enkelt student vil finne et trivelig studentmiljø å bli en del av, og at alle vil trives godt her i vår lille charmerende sørlandsby. Har du lyst til å nevne tre ting som studentene kan finne på fritiden her i Grimstad? Ja, i og med at vi er kjent for at det er sol og fint vær store deler av året, da, så vil jeg jo absolutt anbefale å bruke naturen.
dra på sykkeltur eller gå på topptur eller bruke skjærgården. Vi har en fantastisk skjærgård og mange fine strender. Der en kan finne på mange aktiviteter. Hva er din hjertesak for studentene som ordfører? Da tror jeg at jeg vil trekke frem BUA, utlånsordningen vår, der alle som vil kan låne gratis utstyr, sånn som telt og soveposer hvis en ønsker å dra på helgetur, eller sykler, ski, skøyter, superrett hvis en vil bruke det fine været utover høsten og prøve litt moro i skjærgården. Så der er det noe for enhver smak, og alt er helt gratis. Det er jo helt fantastisk. Ja. Det er jo 3500 UiA-studenter her i Grimstad, og hvor viktig er de her studentene for byen? Ja, det er kjempeviktig. Studentene er jo absolutt med på å fargelegge byen vår og skape et ungt miljø. Ja. Og så synes vi det er veldig hyggelig at det er en del studenter som velger å bli boende i Grimstad også etter at studietiden er ferdig. Det setter vi pris på. Har du som ordfører noen tips til de nye studentene ved UiA? Vi er oppfordret til å bruke byen vår. Ja. Bruke kaféene, kulturhuset med kinoen, biblioteket her som vi sitter nå. Kjempeflott nytt bibliotek på Bryggkanten. Ja. Så bli en del av nærmiljøet og lokalsamfunnet. Og så har vi masse idrettslag og aktiviteter som studentene er hjertelig velkommen til å bli en del av. Har du til slutt noe du har lyst til å si til studentene? Hjertelig velkommen til Grimstad. Så bra. Takk skal du ha, Beate. Back to studio. Det var jo veldig fint, og som ordførerne i både Grimstad og Kristiansand sier, så er jo disse byene her helt supre studentbyer, hvor det skjer mye hele tiden, og det liker vi. Det gjør vi. Det neste vi nå skal høre fra er Guri Melby, faktisk, som er kunnskaps- og integreringsminister på Stortinget. Kjære alle nye og gamle studenter. Det er en ekstra stor glede for meg å ønske velkommen til studiestart i år. For nå kan vi endelig se fram mot et langt mer normalt studieår igjen. I would also like to welcome all new international students. I'm happy you chose the beautiful southern Norway as your destination, and I hope you will enjoy your stay here. Gratulerer til alle sammen med et meget godt valg av studiested. UiA er jo et relativt ungt universitet, men det har likevel en lang historie. Og det er et veldig spennende universitet med mange interessante studier. Det å satse på å ta en utdanning, det er bra for hver enkelt av dere, men det er også bra for Norge. For vi trenger alle de smarte hodene og flinke hendene som vi kan få for å løse de store utfordringene som verden står overfor. Det er nettopp i mer kunnskap, mer kompetanse og i forskning at løsningene på de store utfordringene ligger. Så min utfordring til dere, det er at dere må ta studiene seriøst, men dere skal også huske å ha det gøy. Det er en viktig del av studietiden. Dere har en fantastisk mulighet til å fordype dere i et fagfelt som dere har valgt helt selv. Benytt denne anledningen til å stille spørsmål, vær nysgjerrig og diskuter med medstudenter og med professorer. Bruk studietida til å spisse din kritiske sans, for den er jeg helt sikker på at dere vil få bruk for i arbeidslivet, uavhengig av hvor dere skal jobbe hen og hva dere skal jobbe med. Men husk også at studietida det gir en frihet som dere kanskje ikke vil ha senere i livet. Så sett også av raust med tid for å bruke den til å oppleve nye ting, få nye venner, eller kanskje engasjer dere i politikk. Jeg håper at dere bruker de mulighetene som et mer åpent samfunn gir utover høsten. I fadderuka, i ulike studentorganisasjoner og på fritida deres. Vær sosial, inviter andre med, og vær den som bidrar til at ingen blir stående alene. Det er dere som skaper kulturen på universitetet. Det er dere som bygger fellesskap, og det er dere som gir hverandre tilhørighet. Lykke til med studiene. Guri Malla, for en fin tale, Guri. Det var god. Jo, takk, takk. Og da har det seg faktisk slik at Guri Melby kommer innom campus her senere i dag for en liten omvisning. Så derfor anbefaler jeg dere å følge med på Instagram, @uiagder, så kan det hende at dere får et lite innblikk i det også. Ja, men nå skal vi over til å høre litt fra noen av våre alumnier.
Men alumni, Petter, hva er det for noe? Jo, en alumni det er en nåværende eller tidligere student som melder seg inn i et nettverk for å kunne holde kontakten med sine medstudenter, universitetet og forelesere. Og vi skal høre fra to alumnier nå, og den ene av de heter Knut Marius Djupvik. Han er artist og vant blant annet Stjernekamp i fjor, og har tidligere studert på Fakultet for kunstfag på UiA. Den andre alumnien vi skal høre fra er Marte Olsbu Røysland, som er verdenskjent skiskytter, og også da tidligere UiA-student. Hei, mitt navn er Knut Marius. Jeg var student på Universitetet i Agder mellom 2007 og 2012. Jeg hadde en fantastisk tid der, i et fantastisk miljø, i en fantastisk by. I dag misunner dere veldig, som er den tida framfor dere. Kos dere, lær masse, nyt og bruk hvert eneste sekund for det det er verdt. Lykke til! Det regner, og høsten nærmer seg med stormskritt, som betyr at sommerferien dessverre er over for i år. Men det er jo studiestart, og jeg vil bare ønske du som ny student på UiA masse, masse lykke til. Jeg har hatt selv kjempemange fine år der, og håper du også får en veldig fin studietid. Lykke til! Da er vi kommet til veis ende med denne åpningsseremonien, men dette betyr jo bare starten for dere, for det er nå det starter for fullt! Oi, jeg skvatt litt faktisk. Og kanskje har du sett en fadder gå i bakgrunnen eller rundt på campus. Dette er altså studenter som går med en rød T-skjorte som det står fadder på. Disse vil være med på å gjøre studiestarten din helt super og ønsker deg velkommen. Og så er jo jeg og Petter, vi er jo fadderbarn, så vi gleder oss masse selv. Vi gjør det. Så bruk fadderuken godt, vær på. Altså hvis du sitter og ser en veldig spennende Netflix-serie nå, så vent med siste sesong til fadderuken er over i hvert fall. For fadderuken er nemlig en gyllen mulighet til å skaffe mange nye bekjentskaper på. Du møter folk som kanskje er i samme situasjon som deg, så flytter du ut for første gang til en ny plass de aldri har vært før, og som kanskje ikke kjenner noen her fra før av. Så selv da, om koronasituasjonen kanskje har gjort noen litt menneskesky, så er nå muligheten til å stifte bekjentskap. Absolutt. Men Kristina, kan jeg få lov til å fortelle en liten historie? Kjør på. Supert. For jeg satt nemlig i kantinen sammen med en av de bandene som jeg spiller sammen med. Og vi hadde akkurat kommet ut med en ny låt, og så tenkte vi at det var kult å lage musikkvideo til denne låten. Men så visste vi liksom ikke, ja, hvordan i hele verden skal vi få til det? Vi trenger noen til å filme, vi trenger noen til å redigere, vi trenger lokasjon. Nei, det blir alt for vanskelig å få til. Men så satt en fyr ved siden av meg da, som jeg aldri hadde sett før, og mind his own business og spiser sin egen middag. Og så plutselig spytte han inn i samtalen vår, og så sier han sånn, «Ei, jeg sitter og hører dere snakke med musikkvideo. Jeg og medie og kommunikasjon, og min eksamensoppgave er å lage en musikkvideo. Kan ikke vi jobbe sammen, og så blir det vinn-vinn?» Og så endte vi opp med å gjøre det da, så lagde vi en knakende bra musikkvideo, og vi er gode venner etterpå. Så for det er virkelig mye man kan få til da, hvis man griper mulighetene og tar de sjansene som byr seg. Absolutt. Og det er jo som ordføreren i Kristiansand sa, engasjer dere, delta gjerne i studentaktiviteter, men viktigst av alt, kos dere masse som student, og jeg og Petter gleder oss veldig til å møte deg og bli bedre kjent gjennom uka nå. Det gjør vi. Hvor er det du gleder deg til fadderuken? Jeg gleder meg til Jonis Josef, jeg gleder meg til hygge på Bystranda, jeg gleder meg til quiz på studentbarnet, og masse, masse mer. Hva gleder du deg til, Petter? Det er så mye, men hvis du skulle valgt ut en ting, så må det kanskje være en gratis dag i dyreparken. Men hvor kan man finne denne informasjonen om alt som skjer? Du finner en stor del av arrangementene på Facebook. Da kan du søke opp UiA Fadder Kristiansand og UiA Fadder Grimstad, så finner du en oversikt over hva som skjer i hver by. Enkelt og greit. Og med det så har vi kommet til veis ende, og da vil vi avslutte med å si velkommen til UiA. Kos dere masse, og lykke til med studiene. Takk for oss!